Sånn her har du aldri sett Therese Johaug før. Den tøffe skijenta har nemlig fått oppdraget med å være ansiktet utad for hårpleieproduktet Gliss. Modell er jo ikke akkurat det, men jeg synes det er kjempeartig å være med på litt sånne ting. Vise seg selv frem på en litt annen måte enn bare skiløperen i rød skidrakt og lua trødd ned panna. Hun er en fantastisk modell å kunne gjort. Altså, hvis hun gir opp skigåingen, så tror jeg hun kan gjøre det kjempebra. Therese er en av de personene vi er aller mest nysgjerrig på. Den single 22-åringen er en av de aller mest søkte nordmenn på nettet, og er kåret til en av Norges mest sexy kvinner. Det er noe jeg ikke tenker på i det hele tatt. Jeg er bare den jenta jeg er, men samtidig må jeg si at jeg setter jo pris på at folk liker meg. Men det er først og fremst jeg går på ski, og jeg synes det er moro. Kjendisstatusen har ført til en voldsom pågang fra folk som vil ha en bit av Therese. Ja, en merker jo at den har vært kjent og at den får mye henvendelser, men samtidig så må den konsentrere seg om det den skal gjøre, og det å trene og gå fort på ski, og det føler jeg at jeg klarer, virkelig. Men dersom du ikke hadde vært langrennsløper, hva du hadde gjort da? Hadde du vært modell? Nei, det tror jeg ikke. Da har jeg nok vært en vanlig student som har levd trange kår, skulle jeg si. Neida, men det er jo litt annerledes. Anselis har vært det når han har satset på, den idretten har satset på, han har vært en toppidrettsutøver.